Bjørnstjerne Bjørnsons første store utenlandsreise går til Roma. Han kommer hit selveste julaften i 1860 og får seg husrom på Piazza Barberini. Rett bak Berninis skulptur av en tritone, en mytologisk skikkelse som blåser ut sitt budskap gjennom en skjellformet trompet. Bjørnson er 28 år og har fått et stipendium av Stortinget. Noen vil hevde at det var for å få ham ut av landet. Han har bak seg noen år som en brysom debattant, med sterke meninger om både politiske og kulturelle spørsmål. I Roma finner han en høyere himmel. Han tar også turer opp i Albanerfjellene sørøst for byen, og lever med i det frodige folkelivet i de små landsbyene. Etter et par år drar han hjem igjen, men under sin andre tur, drøye 10 år senere, og tross sin begeistring for Italia og Roma, bestemmer han seg for å slå seg ned på landet i Norge som bonde.